På Rossen er det duket for en av de store klassikerne i norsk fotball når Lillestrøm tar imot Rosenborg. Og anledningen blir jo ikke mindre av at LSK er serieleder ubeseiret på de 10 første matchene. En fantastisk ramme venter disse spillerne når de etter hvert står klare i den trange spillertunnelen på ærverdige Åråsen. 10 000 mennesker på plass. Åsen, og stor rom for Helland. Stor rom for Helland, her får han ballen nettopp fra Åsen, og på høyre foten! Og på André Helland! Det ble jo på en måte jackpot og bullseye og hele pakka, så det var en veldig kul kamp, og en kamp som vi kommer til å huske. Nei, det er jo klart det var mye som lå før den kampen. Vi hadde opplevd litt av hvert sammen, og tok et steg sammen hit, og så... Det å få oppleve det sammen, det er minner som jeg har sett veldig, veldig høyt, og som kommer til å være med meg resten av livet. Og der er Gjermund Aasen, og han bryter! XMK er på lån! Skal han punktere dette? Men så er det jo når han som har gått ut med trøbbel i lysken, springer over sidelinjen her, og satt 2-0 på overtid, og så ser du han, nei, det tror jeg nok en av topp tre øyeblikket i livet mitt. Men vi ser jo at det betyr litt, for det så ut som det kom nesten tårer der. Ja, og så, som jeg sier, jeg føler jeg spiller for flere. Og det å score og sette spikeren i kista der, og se Pål, som er bodd der, og vi har tatt steg her sammen. Så, som jeg sa, at han er 100% din scoring. Det her er for deg. Hva tenker du om det han sier? Nei, det er så... deilig det. Altså det halvminuttet vi får i omfavnelse etter han setter inn 2-0 der, det er helt opp med, altså det er noe av det deiligste jeg har opplevd. Altså jeg ble nettopp far for andre gang, men det er nesten opp på det nivået liksom. Det. Jeg har jo to barn, så smalt inn noe mer. Det snek seg på pallen sammen med dem, så nei, men det var klart det betyr mye for oss. Vi satt jo inn med en del mørke følelser etter det siste halvåret, så det er klart at det er deilig at vi får betalt for jobben vi har lagt ned. To klubber med stolt historie. I kveld skal et nytt kapittel skrives. Hva slags anledning er dette i kveld? Nei, det er en fin sommerdag. Det er en vanlig seriekamp. Men det er... Fint sommerdag, ja. Ja, og det er... har jo vært byfesten her hele helgen, så dette er liksom avrundingen på byfesten, og det er mye folk. Det blir god stemning. Matta er strøken. Kan bli en fin underholdende kamp, tror jeg. Voldsom fyring fra Rosenborg-supporterne som fyller hele den ene kortsiden på Åråsen. It's a great match. You know, it's a match that will help us to see how we have been working hard and everything. So it's going to be a really good match. LSK vant jo begge oppgjørende forrige sesong, særlig kampen her på Åråsen med mål fra Åsen og Helland. Den vil huskes LSK da uten Tom Pettersson. Det betyr Dragsnes som venstre stopper, Ranger høyre vingbekk og Ed venstre vingbekk. Gjermund Aasen sto jo over på Alfheim. Han er selvfølgelig med Pål André Helland på benken fra start for Kanarifugla. Herlig stemning på intime Åråsen. Rosenborg skal ha avspark i denne første omgangen. Og en strålende gressmatte. Stefano Vecchia, en av de store formspillerne i Eliteserien før oppholdet, sparker det hele i gang. Dette blir høyinteressant. De er jo kompromissløse når det gjelder å forsvare egen boks. Garnås Ugbu, i dag Dragsnes. Trøbbel kanskje mer langs bakken, sånn som her, hvor skuddet kommer! Prikkskyting fra Stefano Vecchia! Strømme har ball mest nå, denne fasen av matchen. Ranger prøver å komme til innlegg, klarer det også, men der er Henriksen. Bra stått etter, Magnus Knudsen. Og så sklir han med litt der i det han skal til å avslutte. Han uansett viste via en Rosenborg-spill.
det var så Ibrahim Ay. Retur om, bra skudd. Har du sett for en scoring da? Matthew! En på Rosse. Han skårer jo ikke så ofte. Matthew har skåret på Lerkendal i fjor. Dette er jo en kanongål fra den solide nigerianer. Ja, for et treff. En scoring, anledningen å ramme på Åråsen verdig. Da får de utdeling etter en dødball da, Lillestrøm. Nok en gang. Dødball, da gleder Åråsen publikummet seg. Ut armstilling i returrom, han. Hvilken variant de kommer med her nå. RBK trekker samtidig mann tilbake. Gjør det samme variant inn fra Ibrahim Ay, og så er det kaotisk. Veldig kaotisk. Før LSK pirker ned i mål, og de har snudd kampen. RBK får aldri ballen unna, da er det Vetle Dragsnes som slenger fram et bein. Se her, først er det Garnås, blir ballen liggende. Han gjør jo mer enn å slenge fram et bein, da er det Dragsnes. Er rett og slett lekkert. Han har fått en volley-scoring, har fått en teknisk lekkerbiske. Ja, herlig gjort. På ball her, mener dommer. LSK kan kontre. Og Igbu, midtstopperen, blir med fram her nå. Igbu. Skal han legge av til skudd? Like utenfor! Ja, nå svinger det. Inspirert av landsmann Matthew, så prøver den tidligere RBK-spilleren seg, og det er ikke langt utenfor. Ja, se her, Carlo Holse. Bedre av Rosenborg dette, inn fra Pereira. Et herlig innlegg, ballen er fri! Og danser i boksen, Skarsheim, men de hiver seg ned og får blokkert. Helt Texas innenfor fem meter til Hedenstad Kristiansen. Det er jo et nydelig innlegg. Veldig nær selvmål. Den scoringen der, den hadde jeg kanskje ikke sett komme, men du hadde muligens gjort det selv. Ja, det var deilig. Fikk den på etter Garnås der, og så litt krabbebab, og så her nede i hjørnet der, så deilig. Viktig å snu det etter en dårlig start, gi fra så mye initiativ i starten her, og så ja, et kjedelig mål å få imot, og så synes jeg vi tar tak i ballen på en helt annen måte, og da ser vi at vi får dem lave og får angrep på angrep, og det resulterer i to skåringer. Må tørre å fortsette med det da. Ja, må da. Må tørre å styre matchen, for det ser jeg at vi klarer ut det. Vil selvfølgelig ha skutt fra Matthew, som i stedet prøver å spille Ranger, og så Wolfsparks i Reskås. Wolfspublikummet vil selvfølgelig, det skal være straffe. Klart, han går jo ikke etter ballen der. Bra høyde på den, og der Ranger, kjempesjanse igjen etter en dødball. Det er ikke over heller.
Ny ball inn via en Rosenborg-spiller, André Hansen, under press på frisparket. Efter Vecchia, trekker ut mot venstre. Pereira, og der da! Stoppes på streken, en vanvittig retning av Kristiansen er det vel som... sørger for at det er 2-1, og det kan Årets publikum med knapt tro. Bakke spiller innenfor 5-meteren rundt Hedstad Kristiansen. Her kommer hjørnesparket. Elsker hodet først på den. Så Skarsheim får av gårde et skudd. Har brukbar dekning, tror jeg det er Hedstad Kristiansen på nærmeste stolpe. Skarsheim har forslått inn, en småekkel ball, retter om. Se på Matthew, han en ballvinner. Langt opp mot innbytter Fidjonsson, se hvor mange Lillesund-spillere som blir med i dette angrepet. Kairinen. Herlig passning til Hjermen Aasen, ikke offside. Leder å fylle på, og der Magnus Stutzen, og det en kjemperetning av André Hansen. Veteranen. Viser at han fortsatt har refleksen i orden. Han er ute på 3,5 meter der på hjørnesparket. Lengst bak i feltet, flott dragning av Garnås, og så spilte han i stedet for å avslutte. Så blir det Ogebu, så blir det Knudsen, som plasserer den i mål til 3-1. André Hansen sto imot den første, men ikke denne. På lån fra russiske Rostov. Lokker fram et forsiktig smil hos Geir Bakke. Har ikke mange kamper igjen, sannsynligvis da Lillestrøm drakta. Men skåret er sitt første eliteseriemål, og det roer nervene på Åråsen. Ikke Breisia der, Magnus Knudsen. Og da tyder jo alt på at dette går Lillestrøms vei. Vekk, ja. Noah Holm. Ja, det blir barnematt for Mats Hedstad Kristiansen. Byfest i Lillestrøm avsluttes med en festforestilling på Åråsen. Vi har ikke bedt om en bedre avslutning på helga. Rekta fikk en opptur mot gamleklubben Vålerenga før elitseriepausen. Her er det ned igjen på jorda. Lillestrøm 3, Rosenborg 1. Vette Dragsnes, han snudde kampen i den første omgangen. Og Lillestrøm er fortsatt ubeseiret i Eliteserien. Se på denne gutten, Magnus Knudsen, fullførte en festkveld med sitt 3-1-mål. Usikker hva hans fotballframtid bringer. Uansett spennende å se hva LSK får til resten av sesongen. For en festaften på Åråsen for de gule og sorte, Jons. Ja, så definitivt. Og Magnus Stutzen, hva slags følelse går gjennom kroppen akkurat nå? Nei, det er så deilig, ass. Det er en drøm som går og fyller seg. Nei, akkurat, det er deilig match, deilig
av det hver jævla gang, altså. Ja, det deilig, ass. Det så deilig. Og skli bort mot Kanarifansen etter treen her, og du har satt den. Nei, det en ubeskrivet følelse. Det bare sånn, etter den missen jeg hadde mot Vålinga i fjor, så har den... Det har gått på repeat i huet hver eneste dag hva jeg skal gjøre den gangen den sitter, og hva jeg kunne som har skjedd hvis jeg hadde satt den, og endelig så sitter den, og det så sinnssykt der, altså. Men du kan ikke forlate dette her, det nærmer seg 30. juni. Ja, det gjør det. Det ikke mye jeg kan si om det, det ikke noe så mye jeg vet heller, så jeg gidder ikke å bruke energi på noe jeg kan gjøre noe med, så jeg får ta den tiden som kommer. Men jeg har hvertfall en kamp igjen, og den skal gi alt som smalte. Du må friste å være med på kanskje gjenskape en, det som kan bli en legendarisk sesong for LSK. Ja, det deilig som så gutt som har fulgt med på den klubben her helt siden jeg har vært liten gutt. Pappa startet karrieren sin, han oppvokst her, så det en klubb som betyr veldig, veldig mye for meg og for min familie. Og, ja, det så deilig at jeg så glad jeg med på dette her. Løp og feire. Takk, takk. Takk for praten. Mats, men antar at kvelden i kveld smaker ok? Ja, det var sjukt deilig. Vi kommer oss tilbake fra en fryktelig dårlig startskisse. Vi ikke helt på. Litt i feriemodus fortsatt, men så slipper vi inn et mål der, og gutta snur om. Og vi fighter oss inn i matchen og tar tak i ball og begynner å spille og tørr. Så det synssykt stolt av gutta, så vi greier å snu det her. Virket som for din egen del at når da 1-0 kom i fleisen, første baklengsen denne sesongen her, at det skulle pina det og ikke bli noe flere, da. Ja, nei, jeg fikk gjort et par redninger, så det deilig det. Synd røyk, men sånn det. Ja, du kan ikke bli vant med å slippe inn mål. Nei, kan ikke det. Men viktigste at vi vant, så jævla fornøyd. Legendene fra 80-tallet 1989 sitter her på tribunen, mange i tallet. Det snakkes mer og mer om at det kan bli noe helt spesielt i år. Hva synes du om det? Ja, selvfølgelig kan det. Det vi gjør i dag er stort. Vi snur det mot Rosenborg. Her hjemme. Det her absolutt blitt et fort igjen, og vi skal fortsette i den steamen her og kutte ut og bruke 20 min på å komme i gang, så blir det bra. Gøy å prestere sånn foran Frode Grådals. Ja, selvfølgelig. Hvor lenge kan dere synge det, tror du? Nei, forhåpentlig så lenge som mulig. Så jeg har hatt en liten ferie nå, så kommer vi tilbake med et smell, og det det vi akkurat må gjøre hvis vi skal være med i toppen, så er det helt nydelig der. 1989, seriegull-legendene på tribunen. Det snakkes om det helt store 2022. Ja, det veldig tidlig å snakke om noe seriegull nå, men vi har ambisjon om å være med hele veien, og så det er det vi går for nå. Da... Ja, det det vi går for. Man tør å si det rett ut nå. Nei, vi må jo være såpass ærlige at vi har spilt 11 kamper og 0 tap. Vi spiller bra, men det veldig lenge igjen, men selvfølgelig må vi må gå for å være med hele veien nå. Lykke til med det. Tusen takk. Inn på rekka da.